tenårene i Jugoslavia. Denne fantastiske torsdagen her i Beograd. I dag får vi besøk av Blomsteradi. Ahmed Savodish Pup skal lage jugoslavisk pizza. Roy Ali skal gi oss det fantastiske været. Nå skal Ahmed Savodish Pup lage en fantastisk tradisjonell pizza. Jugoslaviske pizza. Det vi begynner med da, det er å ta litt sånn som dette. Rive litt. Ja, det er ikke ut over. Dette her blir knall, vet du. Dette blir godt. Så. Altså, det er ikke nøye hvordan de ligger. Så. Så. Så tar vi dette her oppi. Det gjør smaken skikkelig bra. Så har vi dette. Du ser det jo ikke skikkelig. Men det er godt. Det gjør vi på. Så skal vi legge deg litt om da. Og så. Piffi, det må vi ha. Det er alle pizza der. Nå har vi juksa litt, så vi har hele den inn, sånn at dere skal få se hvordan den er ferdig. Så nå skal vi ta den ut. Oi. Her har dere den ferdige. Dette er skikkelig jugoslaviske pizza. Men den er jo... Nå skal vi få den ferdige. Vi må liksom... Ja. Tror jeg er bra det. Ja, takk. Det var en fantastisk pizza av pizzamann. Nå skal Blomsterali lage blommer. Nå får vi se hvordan det går til. Så ja. Jeg heter Blomsterali, og jeg skal lage noen fine blomster i dag. Jeg har lagt noen fine blomsterpatter helt selv. De er veldig gode. Nå skal jeg kutte noen blomster. Som jeg har vært ute og plukket i hagene til folk. Det var fint. Det er veldig viktig å følge med hvor du skjer, hvis ikke skjer du av hele tuppen. Og av og til må blomstene få pustehold. Ja, det var noen fantastiske blommer av Blomster Ali. Tusen takk. Ja, og vi har faktisk intervjuet et par folk, eller rektoren, på en jugoslaviske skole. Så rett der i nærheten. Skal vi se på den klippene? Vi er på en jugoslaviske skole i kantina. Der selger de mat. Her har vi den. Her har vi noen skoleelever som holder på å ordne til den maten de skal selge. Stavs i skole, og her skal vi ta ut av rektoren. Her er dere på med kvalitet. Hva er poenget? Poenget er at alle elevene skal få i seg i hvert fall litt næring. Ja, det er jo svart. Det er ikke så mange ser. Det er jo som skjema. Hva er synet på dere liksom? Den får vi gratis kopiert. Det er jo bedre å få
kjekke elevene og den flotte rektoren på denne jugoslaviske skolen. Nå leser jeg litt fra avisene, og Ryushkin skal begynne. Ja, det var min 15-åring på latter. Han gikk rundt opp på festivaler og ledde seg ihjel i 15 år. Skulle ikke være mulig. Han ledde av en sau og en bonde. Ja, han leste om Frodo, som har fått seg en sånn. Han garen der. Og hun har ikke noen i stil hele tatt. Og de to, som har nettopp slått opp, de var så fint par. Dette er veldig viktig i siden. Hei! Ja, hvor ble det den siden nå da? Bin Laden, han er skikkelig kvartvilet etter å dukke opp nakenbilder av ham på nettet. Nå ønsker jo Osama bildene fjernet. Jo, takk! Jo, takk! Hvor går det han føles at han har rett? Så går det så godt. Vanilje, eh? Men nå er det dagens vits. Forvenja. Har hørt om en gang to melkekartonger gikk over en vei? Så ble den ene påkjørt, spør den andre da. Er du helmelk? Det utvikler seg over denne landet. Velkommen til Vere med Royali. Her i sør er det høyt trykk og stygt vær. Og nede i sør har vi mye sol. I studioåret i Beograd er det mye fint vær. Helt på topp. Og opp imot nord begynner det å komme stygt vær nå, med lavt trykk. Og lyner det her oppi, vet du. Nå må vi begynne å pakke, for nå har vi fått beskjed om at det begynner å bli krig. Tanksen nærmer seg studio. Vi holder på å bli bomba. Snakkes! Det var ikke noe bra vær av Royali. Men vi har noe å se frem til henne. I morgen får vi besøk av Sigalis etter verdensrekord i pizzaetting. Presidenten, Kjellioni Kroblé fra Kuba, han skrev med, ja, presidenten til storstudio. Og, ja, møte oss opp i morgen, samme klokken, samme klokken. Åh! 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 Åh!